Det vi skal se på her, det er litt om ligninger. Og en ligning er jo et uttrykk der man har et likhetstegn med bestand. Og så sier man at det som står på denne siden, det kaller man på venstre side. Også det som står på andre siden her, det kaller man på høyre side. De tingene som står på høyre og venstre side kalles for uttrykk. Og et uttrykk, det er tall og bokstaver, parenteser, gange minus, som gjør det til et regneuttrykk med bokstaver. Målet for det her, når du skal løse ligninger, det er å finne ut hva den ukjente har slags verdi. Så den ukjente er da en bokstav, noen gang x, det trenger ikke å være x, det kan være en annen bokstav. Vi kan ha et uttrykk sånn som det her. 3x pluss 2 på venstre sida er lik 11 på høyre sida. Metoden går ut på å få bokstaver på en side, og tall på den andre. På den andre siden. Og det vi kan gjøre for å komme frem dit, det er regneoperasjoner. Vi kan utføre samme regneoperasjon på begge sider. På veien mot løsningen av ligningen. Det som er tillatt å gjøre, det er å legge til samme tall på begge sider, trekke fra samme tall på begge sider, gange med samme tall på begge sider, eller dele med samme tall på begge sider av ligningen. Det er også lov å snu ligninger, sånn at høyre side blir venstre side og venstre side blir høyre side. Det er også lov. Så målet er å finne ut hva den ukjente har for slags verdi. For å komme seg frem til det, så må man få bokstaver på en side og tall på den andre. For å få bokstaver og tall på forskjellige sider, så kan man utføre regneoperasjoner. Og da må man gjøre samme ting på begge sider. Men vi skal prøve å gjøre det med den ligningen som vi har her oppe. Jeg bruker også å sette en strek sånn, for å vise hvilke regneoperasjoner jeg gjør på ligningen. Så regneoperasjonene, de har jeg oversikt over her, altså hva som blir gjort på begge sider. Her står det 3x pluss 2 er lik 11. Ja, vi har jo 11 her, og vi har jo alle x'ene på den siden, så
det som ikke liksom passer inn her, det er jo pluss 2. Så pluss 2 må på et eller annet vis komme seg over på den siden. Og for å få bort pluss 2, så må man jo ta minus 2 på begge sider. Så det skal gjøres på begge sider. Og hvis vi tar 3x pluss 2 minus 2, så får vi bare 3x igjen. Så skal vi regne ut hva 11 minus 2 blir. Det blir jo 9. Så 3x er lik 9. Det som ofte går igjen i ligninger, ikke alltid, men ofte, det er at man deler på tallet foran x på begge sider. Når man har fått tall på en side og bokstaver på den andre. Og vi er kommet dit. Vi har samlet bokstavene her og tallene der. Og for å finne løsningen nå, så trenger vi bare å dele på tallet foran x, som er 3, på begge sider. Så vi deler på 3. 3x delt på 3, det blir bare x. Og 9 delt på 3 blir 3. Så det her er da løsningen. Løsningen har vi når vi har at x er lik noen ting. Det her 3x er lik 9 er ikke noen løsning. Det man ofte blir bedt om å gjøre, og som det også er lurt å gjøre med ligningene etter at man har funnet løsningen, det er å sette prøve på svaret. Og det man da gjør, det er å sette opp venstre side og høyre side. Så man ser hva de er, og så prøver man å regne ut hva blir venstre side og hva blir høyre side hvis jeg bytter ut x med 3. Det første du gjør, det er å skrive opp selve høyre side og venstre side, her venstre side, 3x pluss 2, og så høyre side 11. 11, den vil ikke forandre seg, så den trenger vi ikke gjøre noe med. Men 3x pluss 2, der bytter vi ut x'en med 3. 3x betyr jo 3 ganger x, så vi får 3 ganger 3 pluss 2. Og her er det fortsatt 11. 3 ganger 3 blir 9, pluss 2 blir 11. Vi ser at høyre side er lik venstre side i prøven. Og det man da vanligvis skriver som kommentar til slutt, det er at høyre side er lik venstre side. Så prøven viser at løsningen er riktig. Så det er da en enkel ligning, løsningen av den, og prøve på svaret. Jeg skal vise flere eksempler på ganske enkle ligninger, og hvordan man ved hjelp av denne metoden som er satt opp her, kan komme frem til svaret. Vi kan ha denne ligningen, 3x minus 2, er lik 2x pluss 7. Så setter vi opp streken ved siden av her, for å vise at hva slags regneoperasjoner som skal utføres. Det er lurt å se når man starter med en ligning. Hvor er det flest x'er? Og svaret på det er jo i dette tilfellet på venstre side.
Så metoden, hvis man bruker det her, det er få x-ene over på den siden. Altså få x-ene over på den siden, siden der det er flest x-er fra før. Så vi må få 2x bort herifra og over dit på et vis. Så hvis vi starter med det, så tar vi jo bare minus 2x på begge sider. For da vil jo det der greia bli bort. Og da står vi igjen bare med 7 på denne siden. 7 er lik. Ja, 3x minus 2x, det blir jo bare x eller 1x. Noen skriver 1x. Og så står det minus 2 her fra før. Så det er den første operasjonen vi gjør. Så må vi få minus 2 bort herifra, og for å få det bort, så tar vi pluss 2. Og da blir det 1x, men 1x er jo det samme som x. Så vi skriver x er lik. Så får vi 7 pluss 2. Vi får jo minus 2 pluss 2, da blir det ikke noe igjen. Og så 7 pluss 2, det blir 9. Så utregningen viser at svaret er 9. X er lik 9. Husk på at det er hele løsningen som er svaret her. Det skal være to streker under hele greia. Det skal ikke bare være to streker under 9-tallet. For løsningen er at x er lik 9. Løsningen er ikke 9. Da lager vi en enkel prøve her nede. Og forkorter det bare til VS og HS. Da skriver jeg 3x minus 2 her. Og så skriver jeg 2x pluss 7 her. Så skal vi putte inn den x-verdien vi fant. Og det var 9. Så vi får 3 ganger 9 minus 2 her. Og så får vi 2 ganger 9 pluss 7 her. Her er litt store regninggreier, så vi tar 3 ganger 7 er 27. Nei, 3 ganger 9 er 27 minus 2. Da får vi 2 ganger 9 som er 18, pluss 7. 27 minus 2 blir 25. Og 18 pluss 7 blir også 25. Så prøven viser. At løsningen er riktig. Det er egentlig da du skal sette to streker under det svaret du fikk. Vi kan ta et siste eksempel på det her, på denne siden. 5x pluss 7 er lik 2x minus 5. Og så rådet fra tidligere, det var jo at finn ut hvor det er mest x'er, og få x'ene over på den siden. Og her er det jo mest x'er på venstre siden. Så vi starter da med å ta minus 2x for å få bort x'ene herifra. Og 5x minus 2x, det blir jo 3x, pluss 7 på den siden. 2x minus 2x, den er borte. Det eneste som er igjen her, det er minus 5. Så er det å få tallene over på den andre siden, og da må vi ta minus 7 her, for å få bort pluss 7, og 3x er lik minus 5, minus 7, det blir minus 12. Og da har vi et tall foran x på venstre side, og et tall på høyre side, og da deler vi på begge sider på tallet foran x, og x her. Minus 12 delt på 3, det blir jo minus 4. Så det er da løsningen på den. En veldig, veldig kort prøve. Så er det veldig liten plass her. Her nede. Altså VS der, og så HS der. For å spare linja. Og 5x pluss 7 på den siden. Og 2x minus 5 på den siden. Det er minus 4 som er løsningen, så vi får 5 ganger parentes minus 4 pluss 7. 2 ganger parentes minus 4
innspill. Sånn. Og da får vi minus 20 pluss 7. Og vi får minus 8 minus 5. Så på begge sidene her så får vi 13. Så flytter litt bort her. HS er lik VS er lik minus 13. Så prøven viser at svaret er riktig. Prøven at viser at løsningen er riktig. Sånn. Ok. Det var den første delen om ligninger.